Vero, il re? Da det spørst du? Anten det gjevast stumt å tåle svien av skåt og piler fra en meinvis lagna, eller ta våpen mot et hav av trengsler og få en endskap på deg. Døy og sove. Og med en svevn og seg avgjør slutt på hogverk og de tusen livsens mein som kjøtt arvar. Det er ei fullkomming av hjarta, rett og tro. Og døy og sove. En svevn. Må tro en drøm. Der står det fast. For hva slag drømmer kjem i dødsens venn, når vi har kastet dette jordliv sammen? Det stagger oss. Der er det ank som gjør vår usseldom så langt et liv. For kven bar viljukt versens pryl og spott, pinsla i vannbørd elsk, all lovløs makt og hovne embetsvelde, og de spark som trufast sliter for av værløs mann, om rekneskapen kunne gjæres opp med å dra dolken. Kven bar børa fram med støn og sveitt i et slitsamt liv, om ikke angst for et kvart etter døden. Bak grensa til det helt ukjende land ingen kjem att fra, maktstal viljen vår, og bør oss heller bæra pinsla her enn fly til andre vi veit innkjå. Slik gjør da tanken kvar og en til kryp, så viljens friske let blir sykelig dekt av bleike dødsmaska og ettertanken. Og tiltak av den høgste høgd og djervskap kjem de for skakt ut i sitt falkestup og misser navn av handling.